Nein! Vettet. Hvordan kan du navnet mitt? Hvordan kan du navnet mitt? Hvordan i helvete kan du navnet mitt? Hvor kan du meg navn? Det Hermelis! Hermelis Gustav! Vi gikk på ungdomsskole sammen. Du landsviker? Du landsviker? Moren min tysk. Jeg ble innkalt. Jeg hadde ikke noe valg, Petter. Du heter Hermelis Gustav. Født til Leipzig, men vokst opp I Norge. Vi tar vare på.